Dagens elektriske nett står overfor store utfordringer. Dette medfører at mange må spare på strømmen og fryser seg gjennom vinteren. På vinterstid når temperaturen faller og det totale forbruket øker, øker også strømprisen. Dette resulterer i store, tunge strømregninger som for mange kan virke uoverkommelige. Det elektriske nettet også utsatt for overbelastning, noe som kan medføre strømbrudd og økonomiske tap. Mange av disse utfordringene kan med morgendagens smart grid bli løst på en effektiv og smart måte. Med denne nye teknologien vil man få full kontroll over sitt strømforbruk, og de tunge regningene vil være historie. Med trykkfølsomme skjermer og mobiler kan brukerne kontrollere og overvåke sitt forbruk til enhver tid. Lokal produksjon av fornybar energi og økt fokus på elektriske biler vil være med på å skape et grønnere miljø. Gjennom avansert målings- og styringsteknologi vil man få beskjed om når det lønner seg å benytte energikrevende utstyr i hjemmet. Smart Grid-teknologien gir deg muligheten til å bruke penger på det du har lyst til. Styr smart i Smart Grid. Det er tid for et smartere nett.